Velkommen til Q&A. Og det er vel noe vi har tenkt litt på, men vi ikke har fått tid over natt til å ha gjort. Så nå fant vi ut at nå for uka her har jeg hatt vondt i magen, så jeg har ikke hatt egentlig gjort noe. Jeg ligger på sofaen i to dager uten å rørt meg. Så da fant vi ut at det passet bra. Så da tror jeg egentlig bare skal starte. Men kanskje skal stille det første spørsmålet som kanskje flest har lurt på. Og det er om... Stjerner kommer tilbake. Mm. Og vi har ikke det. Stjerner ikke kommet hjem. Du har vært borte i... Snart to uker. 14 dager i morgen. Ja. Akkurat når vloggen kommer ut, så har jeg akkurat vært borte i 14 dager. Mm. Så... Men vi har ikke mistet mot det helt ennå. Vi håper at du kommer tilbake da. Ja, men det var... Vinner seg vært ut. Ja. Så vi får bare krysse fingrene. Så får vi se. Vi har i hvert fall gjort alt vi kunne gjøre for å finne deg igjen. Ja. Hvis det er noen som finner, så ligger det fortsatt 5000 kroner til en som finner. Men hvorfor ga dere katten navnet Stjerna? Det er jeg som laget navnet. Det var egentlig bare for at hun var en stjerne. Hun var spesiell. Hun fortjente navnet etter hva hun kan gjøre, egentlig. Det er egentlig det som er grunnen. Hvordan er det å være alene hjemme når Johannes er på treninger og treningsleir og så videre? Det har gått bra nå. Nå har du vært som hjem, at nå har du vært sammen hver dag. Men... Nå begynner jeg å bli litt lei av meg. Men når han... Ja, det sa du ikke noe på. Den som sier samtidig... Den som sier samtidig? Ja. Ja, men det går... Når han er på samling og det er mange uker på rad, så kan det bli litt ensomt. For det er jo seriøst helt... Jeg sitter nå her, helt mutters alene på... Fjellet. Ja. Så det var egentlig derfor vi fikk Stjerna også da, sånn at jeg hadde noen vei med en for før. Når Johannes bor bort, så bor jeg bare hjem til mamma og pappa. Med en gang han bor. Og var der til han kom hjem igjen. Men når vi fikk Stjerna, så... Var litt annet, ja. Så da har jeg vært hjem alene tiden min. Men det er ikke noe husredd eller noe, det er bare... Så... Kjedelig. Ja, så kjipt å sitte her litt alene. Har dere tenkt noe på barn? Ja, det har vi tenkt på. At vi ikke skal ha. Jeg skal ikke ha noe barn, for jeg er i hvert fall 30. Nei, jeg er helt enig. Men vi får jo til å passe på en katt i gang da. Så jeg tror ikke vi skal begynne med barn inne i hvert fall. Nei, jeg er helt enig. Jeg tror vi skal klare passe på oss selv først. Hvor lenge har dere vært sammen? Vi møttes i 2017. Men vi har liksom ikke noe dato da, så jeg vet ikke akkurat på dagen, men det begynner å nærme seg 3 år, kanskje da. Ja, vi møttes for til ganske nøyaktig 3 år siden nå da. Mm. Møttes i slutten av mai eller noe? Ja. Noe sånt, 2017. Ja, så... 2,5 år kanskje, det tok litt tid. Ja, det gjorde det. Det var en hard nøtt og knekk. Det var du det. Nøtta. Jeg var så sær, men det var du. Nei. Du var noe søt. Nå, ja. Johannes var så kjennert, stakkars. Hva er så kjennert? Du var kjennert. Jeg hadde nok sikkert blitt kjennert, ja. Johannes. Jeg er egentlig en kjennert fyr, da. Du tør ikke å holde meg i hånden engang. Nei, jeg var kjennert, ja. Men du var søt, da. Men her er et bra spørsmål. Hvor mye skjermtid har dere i gjennomsnitt på telefonen hver dag? I snitt så har jeg 5 timer hver dag. Det var mye. 5 timer, du? Jo, oh, ja. I snitt, ja. Det var jeg egentlig på. Pernille, har du noe 7 timer? Det har jeg ikke. Nå tror jeg. Pernille, har du 7 timer? Nei, ikke jeg. Jeg har 2 timer og 59 minutter. Ja, uka vi. Det er i dag. Ja, det er jo sent på kvelden nå. Ja, det er fortsatt i dag. Det ble der sprunget 3 timer i dag. Det var faktisk sykt av meg. Ja, så... Skal... Her er 2 timer, jeg. Det er så bra, jeg. Jeg sitter aldri på telefonen her. Ja. Det er så vanskelig å få tak i meg, vet du. Mm. Det er jo bare ikke det. Nei. Jo! Du må jo sjekke din! Jeg hadde jo 5 timer. Få se på din! Få se på din! Jeg har 5 timer, jeg lover! Du må bare få se da. Ja, jeg sier det. Nei, du lover ikke, for da lyver du. Og du blir ikke til meg. Nei, men vent, vi skal finne noe. Jeg skal finne. Vent da, vent da. Jeg mener det. Pernille, au. Få den.
skal skje. Ja. Og det er jo ikke noe vi skal svare hvis du ikke skal svare. Jo, men svart, det sto 50 mai, jeg lover. Hallo! Du sa ikke 50 mai. Det sto, jeg lover at det sto 50 mai da, men jeg sa det endret seg. Det var en god dag. Mandag 11 timer og 6 minutter. Tirsdag 7 timer og 42 minutter. Onsdag 7 timer og 10 minutter. Torsdag var en bra dag, 5 timer og 36 minutter bare. Fredag, da var det ingen mer dag. Bakte på lørdagen da, 6 timer på telefon. Ja. Søndagen er jo kjempedag da. Det er bra å lyde, du har 6 timer og 20 minutter om dagen. I snitt. Ja. Så det er jo ikke bra. Jeg har bare 3 timer. Plus 4. Nei. Nå tar vi neste. What is Pernille's job? Akkurat nå jobber jeg på DNB og kundesenteret der, men jeg er ferdig der i august, så da skal jeg bare leve livet. På skolen. På skolen? Ja. Ok, skal vi ta et par spørsmål til da? Ja. Noen til. Kommer du til å fri en gang? Ja, jeg kommer til å gjøre det. Du? Tror du at du kommer til å gjøre det? Mhm. Nei. Men... Kommer du til å fri en dag? Ja, jeg gjør sikkert det. Jeg gjør sikkert det, men det er jo, må jo være en stund til, ja. Det er jo, altså, det er jo tidlig, ja. Som du sa, 3 år. Eller vi har vært, jeg møtte deg dere, liksom, så... Nei, man må kide litt mer tid, men... Det er noen som gifter deg til, jeg tror det går bra, det også. Ja, noen gjør det, og noen gjør det senere. Så, sånn er det. Hva drømte ni om at bli når ni var barn? Jeg husker at jeg hadde skikkelig lyst til å bli sånn dyrepoliti. Det ville jeg alltid å kjøpe en vårt planet. Dyrepoliti? Ja, sånn politi som får rundt rein og dyr inn i venn og sånt. Det har vært en fin jobb, det. Jeg drømte om å bli fotballspiller, da. Så ble jeg ikke det. Det var en fin drøm, det også. Ja. Kan Pernille starte egen YouTube-kanal? Nei, det er nok å drite seg på denne YouTube-kanalen. Drite ut? Ja, det er overfølt. Hva er ditt beste minne med Pernille? Mitt beste minne? Det tror jeg kanskje må være turen vi hadde til Curaçao. For da var det ingen som, på et vis ingen som visste at vi holdt på og hadde møttes. Jeg husker når vi for fra Trondheim i dagen, så var det liksom, vi tok et tidlig fly. Herregud, det var så tid. Det var et kaos egentlig, men den turen til Curaçao, der vi for den plassen, hvor jeg føler at jeg aldri har sett nordmenn, eller sånn, aldri har hørt om at nordmenn har vært. Så vi prøvde egentlig å fære bort fra sånne typiske turistplasser, og så får vi egentlig bare så langt vi klart. Og det var en helt fantastisk tur. Så det er mine to roligste uker i hele mitt liv, tror jeg. Det var deilig. Jeg lå sånn her, fra morgen til kveld, og var helt utslitt. Utslitt? Ja, jeg var helt ferdig. Det var etter OL, jeg husker jeg var skikkelig sliten. Så det tror jeg er det beste minnet. Turene og det vi gjorde der da. Sushien og... Åh, oh, den var så god din. Ja, det var sykt. Så det er mine sykeste dager, tror jeg. Hva er ditt beste minne med meg? Det var ikke et spørsmål. Nei, men jeg fant på det nå. Nei. Jo. Du er bare gode... Nei, dårlig minne. Ja. Du er bare dårlig. Ja. Da går vi til neste spørsmål. Hvor mange timer du kan trene for henne? Godt spørsmål. Hvor mange timer i uka trener Pernille? Det varierer veldig mye. Denne uka her har jeg trent null. Nei. Fortsett da, da trener vi jo plutselig 4 timer. Ja. Men en vanlig uke er kanskje sånn 5-6? Nei. Jo. Du gjør mer enn de. Nei, jeg trener kanskje 1 time om dagen da. Det er 7 da. Ja, men så har jeg kanskje en mindre dag. Så er det en dag du kanskje har 2 uke da. Ja, men... Det er bare rundt 7 timer. Mer. Hvorfor oppfører du deg så rart når du er med Pernille? Rart? Synes jeg oppfører meg rart? Ja, han synes det tydeligvis da. Ja. Det er ikke meningen av, men... Han tøffer deg sånn. Ja, jeg tøffer meg sikkert kjempe mye. Jeg vet ikke om jeg føler ikke at jeg gjør noe annerledes, men... Det er mange å tenke over da, hvis det er noen som sier, mener det. Så det er jeg. Do you like Pernille or VM the most? Åh... Ja, Johannes. Hva har du tenkt deg om? Nei, men jeg kan jo ikke sammenligne det. Jo, må det nå. Nei, det går ikke. Ja, men det var spørsmålet. Ja, men det klarer jeg ikke. Det er et dilemma-spørsmålet. Det er et dilemma. Pernille eller VM. Hvis jeg hadde vært på sykehuset og døde den her, mens du egentlig skulle få det til VM.
Ja, det gamla var du frisk och så kom jag ner lite senare. Nej, jag hade kommit hem självklart. Hade du egentligen det? Ja, jag hade det. Jag har speciellt gått sjukt och varit och sökt någon fot eller något. Döden är nära ju. Döden är då hade jag kommit hem. Men det var ett gott spörsmål faktiskt. Where do you guys see yourself in 10 years? Om 10 år, då är jag 33 år. Då bor vi uppe i Ellefsensvei med massa katter och förhoppningsvis så har jag en jobb. Och så bor jag samma med dig. Ja. Så jag är rik. Rik? Ja. Men det målet? På kärlek. Herregud. Ok. Du då? Om 10 år, 33. Må du si at du er sammen med meg da? Jeg må være sammen med Pernille da. Og så bor jeg vel sikkert der vi bor da. Og så håper jeg vel kanskje at jeg er 33, da begynner jeg vel sikkert å nærme meg ferdig, tenker jeg, som skiløper. Du er 34. 34, da er jeg nok fort ferdig da. Jeg håper det. Det er lenge til. Det er lenge til, ja. 10 år. Ja, ja, det kan jeg at jeg holder på ennå. Spørsmålet er sånn seg, man. Jeg får se. Du er sikkert. Så jeg håper jeg lever livet. Og kanskje at jeg begynner å nærme meg for å kalle en vanlig jobb. Ja, noe sånt. Prate svenska? Nei. Jag kan inte prata svenska. Jo. Nej. Jag brukar göra med mig i ett år. Jag tycker att det är skickligt kul att prata svenska. De säger skickligt, det är jätte. Ja, jag tror det är jättekul. Jag tycker det är jättekul att prata svenska. Mycket mycket kul språk att prata. Ja. Herregud. Vad är dockers drömresa? Oj. Det må være til Bora Bora. Ja, Pernille har kikket på Bora Bora, men det er jo den dyreste plassen på jord, sikkert. Det var ikke så dyrt, det var bare langt. Så billig, det. Ok. Alle kan jo gå inn og kikke på reisen til Bora Bora, det er ikke så billig. Nei, det var ikke det. Det er dyrt og langt. Og det tok jo hvor lang tid tok det å reise dit? Mange timer. Ja, det var mange timer. Bora Bora er en plass alle må søke opp, da. Det ser sykt ut her. Bo i sånn bungalow, og så hoppe rett ut i sjøen. Hva synes Pernille om at mange jenter er forelsket i Johannes? Det er mange gutter som er forelsket i meg, har du? Jeg synes det er litt artig, ja. Man trenger litt oppmerksomhet for å føle seg bra. Ok. Jeg tenker det er kjempekult. Ja, det er jättekult. Hvem er størst biceps? Pernille. Johannes. Får se på bicepsen din nå. Ja, så stor den. Du må jo stramme muskelen din. Nei, det går bra. Så stor den. Og stram. Ja. Så stor den. Herregud, det er bare fiskeballer her. Ok, får se på din nå. Nei. Jo, din er en kjøttkake. Alle skjønner at det er større bicepsen din. Ja, du vinner. Ok, og så er det et siste spørsmål. Før vi skal avslutte. Ja. Og det er... Hvordan føles det at Johannes er den som gjør det meste av vaskingen i huset? Når han snakker om at han vasker, så snakker han om at han ringer mora si og spør om hun kan komme opp og vask. Når han skal få besøk og sånn, det er det han definitivt ser om at han vasker. Nei! Nei! Det er jo akkurat det du gjør. Og når du lager mat, så er det far din som kommer og lager mat. Jeg tror ikke jeg tror på nå, og det vil si, Ola, bare klikk på deg for jeg skal ta et annet spørsmål. Ok. Hvem sa jeg elsker deg først? Det var meg på hotell, rett før jeg skulle til Kina. Kina? Ja. Åpen tur, faren din? Ja. Det var i 2018, rett etter OL. Det var første gangen jeg sa det. Fann, jeg fikk helt sjokk. Skjønte ikke noe. Nei, jeg skjønte noe, ja. Så det. Siste spørsmål. Hva er det verste med hverandre? Det verste med hverandre? Mm. Det var jo også koselige spørsmål, da. Nei, du kan jo avslutte med litt koseligere, kanskje. Nei. Nei. Det verste med Johannes er at han...
Det er så mye å velge med. Ok. At han hater å snakke om ting, det er det verste. Når vi diskuterer om noe, og han klarer ikke å diskutere mer enn 5 minutter. Og hvis jeg har mye på hjertet da, så er samtalen over uansett hva vi skal snakke om. Det hater jeg. Det verste jeg synes med Pernilla, det er hvis, hvis det diskuteres, at du alltid har noe sånne poeng å komme med. Du har alltid liksom, liksom du alltid har tenkt gjennom alt så veldig grundig. Du har alltid så mye argument. Og at uansett hva jeg sier, så blir jeg satt på plass. Derfor gidder jeg ikke å diskutere. Til mitt forsvar. Og jeg har aldri vunnet en diskusjon på Pernilla. Og kommer sikkert aldri til å vinne en diskusjon. Så derfor, løsningen min har bare blitt å bare si at nå gidder jeg ikke å diskutere mer, og så går det som regel over etter hvert. Men det er det verste med Pernille, at hun alltid er for god til å diskutere. Ok. Så, og da kan vi jo ta et spørsmål som henger sammen da, men hvem sier unnskyld først etter en krangel? Det er meg. Du har aldri sagt unnskyld, jeg tror ikke du vet hva unnskyld betyr. Du er syk i hodet ditt, du vet det. Det er sant. Greit. Selv om jeg har rett til meg, og han er feil. Uff. Han klarer ikke å si unnskyld. Nei. No, selv om han innrømmer at han tar feil, så klarer han ikke å si unnskyld på det. Nå tror jeg det har vært nok. Men vi skal ikke ta den her, da. Siste spørsmål. Hva er kallenavnet deres? Hvorfor har du sagt det nå? Vi må ta den, men okay. Siste spørsmål. Hva er kallenavnet deres til hverandre? Jeg har ikke så mange kallenavn. Ja, men har ikke noen på deg? Nei, det vet ikke jeg. Nei. Men jeg bruker å kalle Johannes... Det første var, tror jeg, GF. På glutenfri, på hver gang vi bestilte oss mat og sånn, så sto det bare GF på maten hennes. Så da ble det bare det. Jeg trodde det var girlfriend. Han går under det kallenavnet fortsatt, så bare kall meg GF. Ja. Og så har vi jo Josefoss da. Det er jo litt koselig. Mm. Og så er vi jo... Nei, du vet, Pernilla, det er jo Sussebass. Det har du aldri kalt meg. Har ikke på noe? Var fint? Nei. Nei, ikke. Har vi noe flere da? Nei. Mamma og dalt. Ok, og med det så tror jeg vi avslutter din Q&A-en her. Ja. Jeg håper dere fikk lært noe om oss, vet ikke. Det får vi undersøke. Så nå kaller vi en dag og en uke, og vi ses neste uke. Så ha det bra, folkens!